Cedar mostagowy mama. Mama. Yo, kjære mamma, takk for at du fikk liv i gave. Du fødte meg til verden, dermed er du en kvinnelig pave. Det er bra at jeg ble født, du burde med pappa, så jeg var nødt. Jeg kommer aldri til å glemme alt du har gjort for meg. Jeg takker deg.